Så kan det bli mye godt på sensommeren og høsten. Som for eksempel eplekake. Eller eplesaft. Det er lørdag 14. september 2002. Klokka er 13:30. Temperaturen er 20 grader. Og jeg sitter her på verandaen i dette flotte, fine været i bare shortsen. Denne sommeren har vært helt fantastisk fin, og Meteorologisk institutt i Bergen kunne på lokalradioen her i går fortelle at sommeren 2002, det er den fineste vi har hatt noensinne. Det er faktisk aldri vært så varmt som sommeren 2002. De kunne fortelle det at snitttemperaturen i Førde de 12 første dagene i september var på 14,2 grader. Normalen er 9,4. Det var i Førde i september, da, de 12 første dagene, så var det 7 dager som hadde maksimumstemperatur på 20 grader. Det er over 20 grader, faktisk. Og det var en dag der det var maksimum på over 25 grader. Nå var det august, så var den helt spesielt fine på Vestlandet. Antall dager over 20 grader var 27, og det var 15 dager over 25 grader. Hele sommeren så var det da i Bergen. Så var det rekord på 31 sammenhengende dager, der maksimumstemperaturen var over 30 grader. Og det var den såkalte døgnmiddeltemperaturen, den var veldig høy, slik at det var flere tropenatter. Så er vi da kommet til september. Det vanlige er jo at temperaturen synker, at vi får frostnetter. Det har vi nå enda ikke opplevd. Men nå kan jeg for værmeldingen fortelle at vi de nærmeste dagene så kan det bli, eller så skal det i hvert fall bli, kjøligere, og vi skal få regn. Så da får vi bare tenke tilbake da, når det blir vinter, og tenke tilbake på sommeren 2002. Fantastisk fin det var. Et sikkert tegn mot slutten av sommeren hvert år er bryslingfiskerne i Esefjorden. Her er moderskipet, kan du vel kalle dem. Ja, det må jo være rene gullalderen for den som har vinger. Det er mandag 23. september. Og klokka er
kvart over 7 om morgenen. Her er soloppgang. Flott soloppgang i dag. Morgen rød gjør kvelden blød, tror jeg det heter. Og det stemmer i hvert fall i dag. Ja, et årlig arrangement når høsten kommer, det er torgdag i Balestrand. Og i dag er det 28. september, og det regner. Det blir sånn bråk, sånn. Du kan ikke skremme brannbilen, men det er nettopp som redder. Nei, det er ikke ja, det er ikke lett å finne parkeringsplass i Holmen i dag. Det er 10. oktober, og høsten er kommet til Balestrand. Men trærne er jo ikke helt nakne enda. Det normale på denne tida våre er jo sørvest og regn. Men i år har vi hatt veldig lite av det. Vi kommer til den 19. oktober. Vi har hatt en periode med fint og relativt kaldt vær. Trærne er i ferd med å bli nakne. Jeg la om til vinterdekk i går. I dag kommer den aller første snøen for vinteren 2002-2003. Finner nå ikke mye mat som sauene der nå. Det er søndag 1. desember, det er første søndag i advent. Og nå skal vi inn i engelsk kirka. Men de som har fakler, de må få noe til å holde faklene, for det går ikke sånn at vi kan gå med faklene rundt treet. Så synger vi, nå har vi vasket gulvet. Ja.
Han er ikke helt sikker på hvor han skal komme henne. Så de må rope etter julenissen. Rope? Ja, nå er det ikke så tatt. Espen? Hei. Hei. Du, får vi? Jeg vet ikke, jeg håper det. Ja, det er 2 minutter til midnatt. Som dere ser og hører, det er nyttårsaften. Da er det 2003.